Hei, er du lærer? Det er drita varmt ute. Frykt ikke, her får du noen tips. Du kan åpne vinduet ditt og få masse vind inn i rommet ditt. Det er veldig deilig. Eller du kan bare kjøpe en vifte til å ha med vinduet, i tillegg til vind. Eller du kan vaske hendene med kaldt vann for resten av livet ditt. Da blir det veldig kjølig. Se hvor deilig det er, herregud. Kjempedeilig. Eller du kan bare gå ut en tur. Veldig kjølig. Veldig kjølig. Eller du kan hoppe i et veldig kaldt basseng. Ja. Det er kjempekaldt vatten. Eller du kan drikke iskaldt vatten, et helt glass. Ah, kjempedeilig. Nå fikk dere noen tips hva dere kan gjøre hvis det er dritvarmt. Så ha en fin sommer.